Hvis vi har lansert en ny jentekanal, Jenny Sofie med en ny kleskolleksjon for kleskjedene Wow. Og jeg heter Beatrice. Jeg er Tina Mondelia. Og du ser på Up Close TV. Denne uken har Nordic Skins lansert en splitter ny jentekanal. Det er 25 jenter, blant andre Emma Bråten, oss to. Yes! Og mange andre som for eksempel Anna Birgis, yeah. Maria Sanni. Det er mange, mange flere. Så sjekk ut den kanalen, og det er allerede noen videoer ute. Ja, det kommer til å komme en ny video hver eneste dag, og så er det forskjellige kategorier. Alt fra humor til trening, mat, yes. Alt mulig. Og det er også lansert en egen blogg hvor det vil komme videoer med innlegg da, for denne kanalen. Ja. Så husk å sjekke ut det, og ja, abonner på TimeAd. Det kommer til å komme masse spennende prosjekter etter hvert, så det er bare å glede seg. Og så er det en annen jente som også er glad i å lage videoer, og ikke bare det, men å skrive innlegg, og er skuespiller, hun er designer, hun er modell, og det er Jenny Sofie. Hun er bare 14 år gammel, men har allerede kommet langt i sin karriere. Hun fikk tilbud fra Wow om å designe en helt egen kolleksjon for dem. Jeg var jo selv på et event der forrige uke, og tro meg folkens, det blir dritbra. Dere må sjekke ut klærne der. Jenny Sofie var på Oslo City på Wow-butikken i går for å feire det nye store prosjektet hun har holdt på med. Og vi gleder oss utrolig til å se hvordan det vil gå videre med kolleksjonen. Og vi skal jo ikke se bort ifra at det blir flere kolleksjoner fra henne etter hvert. Hvis du gleder deg til å kjøpe noen plagg fra kolleksjonen eller allerede har gjort det, så gjerne gi en kommentar i kommentarfeltet. Og ja, dette er definitivt noe vi skal sjekke ut i hvert fall. Jeg glemmer veldig mye. Yes! Så ja. Husk å abonnere på UpClose TV for alle de nyeste oppdateringene innen kjendisverdenen. Ikke glem å like denne videoen hvis du vil ha flere av sånne videoer, fordi vi synes det er veldig kult og spennende å snakke om sånne ting. Yes! Og oppdatere det da. Sånn er det å være fangirls. Og da snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det bra!